Men du må fortelle hva som skjedde, for i 2004 så ble du veldig syk. Ja. Så du det komme? Ja, jeg gjorde jo det. Altså, merket det kanskje? Ja, ja altså, jeg følte meg jo generelt sett såpass skrall liksom, at jeg måtte jo drikke for å orke å gå på scenen, som var kanskje det eneste jeg hadde igjen her i livet, hvor det stedet er det eneste stedet jeg ikke er livredd og kan føle meg normal en time hver dag, liksom. Så de 23 andre timene, ja, det var enkelte hint om at noe veldig, veldig galt var fatt, på en måte. Det handler om bare å prøve å komme seg videre til neste time, liksom. Det handler om å våkne om morgenen og etter få sekunder komme på at, åja, livet mitt er jo et helvete, liksom. Sånn var det, ja. Så handler det om å bruke resten av dagen på rømme fra det, og på slutten av dagen drikke såpass at jeg sover i hvert fall 4-5 timer før jeg kommer på det igjen. Men så skjedde det noe påska 2004, som forandret livet ditt. Hva skjedde da? Har du tid til hele storyen, eller? Ja, vi har god tid her. Ja. Nei, jeg våknet jo opp etter 5 uker i koma, og hadde hatt 2 ganske fantastiske opplevelser. Og noe av det første broren min sa, som satt ved siden av sykesengen da jeg våkna, det var at dette her var ganske close call, fordi at jeg fikk beskjeden 2 ganger om at du er død. Og da tenkte jeg bare sånn, åh, hei, var det det var? Var det død dette greiene var? Nei, men så utrolig fett da. Da gleder jeg meg skikkelig til neste gang. Altså, jeg har ikke noe hast med det, men jeg gleder meg veldig til å være der igjen. Så det er ingenting å være redd. For jeg prøvde jo hele tiden å leve opp til et publikum, hva jeg trodde de ville. Til slutt så var det ingenting av meg i det lenger. Det var ingenting i meg som hadde lyst til å stå på scenen. Det var bare noe jeg måtte, fordi alle disse folk har påstått at det er dritmorsomt. Da får jeg vel være det, da. Hva er dritmorsom igjen? Jeg vet ikke, men det er også... Sier du nå at du følte at du mistet sjela di? Nei, det er vel å trekke det litt langt. Jeg vet ikke. Jeg mistet kontakt med det, kanskje. Ja. Jeg glemte bort at jeg hadde en. Men så, når du da var på den andre siden, eller når du da ble erklært... Altså, du ble klinisk erklært død 2 ganger, så hadde du noen opplevelser. Og de vil vi veldig gjerne høre om. Ok. Den første fasen opplever jeg i etterkant. Det handler om én eneste ting. Det er at du skal forstå at nå er jeg ikke her lenger. Nå er jeg der. Nå er jeg død. Og jeg har ikke noe barnetro. Jeg hadde ikke kommet såpass langt i livet at jeg egentlig hadde tenkt over hvordan er det å dø heller. Så det som skjedde for meg, det var at jeg ble drept igjen og igjen og igjen og igjen. Det gjorde ikke noe vondt. Overhovedet ingen smerte. Det var omtrent like irriterende som en mygg som suser rundt hodet ditt om natta, liksom. Sånn. Ble drept, ja. Ja, hør nå. Litt sånn annoying. Bare. Ja, men det var virkelig ikke vondt eller noe. Men det som skjedde, det var at jeg ble først overkjørt av trikken. Og så fant jeg ut at ja, det er lett å fikse på. For hvis jeg bare gjør sånn, så kan jeg skru tiden 30 sekunder tilbake. Så løper jeg bort der, og så gjemmer jeg min i et smug. Og så står jeg og tenker, haha, tynta hele gjengen. Og så, takk, så får jeg en kniv i ryggen. Og så tenker jeg, det var da som pokker, så skrur jeg tiden tilbake igjen, løper et sted, og der står en fyr, buff, blir skutt. Så skrur jeg tiden tilbake og løper et annet sted, og jeg tenker hele tiden, faen, hvor lenge skal dette her tullballet her holde på? Og til slutt så finner jeg bare ut at, nei, altså hvis det er meningen at jeg skal dø, så får jeg bare gjøre det da. Og i det jeg har tenkt den tanken, akkurat i det jeg tenker den tanken, så er det totalt sceneskifte. Det er sånn helt mørkt. Og langt der borte et sted, så ser jeg et lys. Og det lyset kommer nærmere, eller jeg kommer nærmere. Jeg vet ikke hva som beveger seg her. Men til slutt, så er jeg inne i det lyset. Og altså, den følelsen. Hvis jeg bruker de 100 beste ordene jeg kan på rad, så er det sånn 0,3% av den følelsen. Det er altså, det er bare kjærlighet. Det er altså en utrolig følelse. Og her har jeg kommet såpass langt på en måte at jeg begynner å lure plutselig sånn, å, finnes jeg ikke lenger nå?
Så jeg begynner å se på kroppen min, og så ser jeg kroppen, men jeg kan samtidig se gjennom den. Og vet du hva? Jeg ser at det jeg bader i nå, det er det jeg er laget av. Jeg er laget av dette lyset. Jeg bader i dette som jeg mangler når jeg sier at jeg er sliten, eller nå orker jeg ikke mer. Det bader jeg i. Så jeg får gåse bare jeg snakker om det. Og så begynner jeg å se litt rundt meg, og så ser jeg da alle de som jeg tror jeg skal treffe når jeg er død, de som nemlig er død fra før. Så der har jeg liksom mor og morfar, far og farfar, mutteren og fatteren. Men så ser jeg plutselig at der er broren min, og han er jo liksom ikke død. Han sitter jo ved siden av sykesenga. Så da rekker jeg liksom akkurat å tenke, hva er det en del av oss som alltid er her, eller hva er dette for noe? Jeg er ikke så interessert i svaret, men det var det jeg lurte på. Jeg la såpass merke til det at jeg husker det. Men så er det som skjer inni lyset der. Nå skal jeg be om, dette er litt vanskelig, kan være litt vondt, men jeg lover at det går over fort. For oss, ja. Ja, nå ser jeg på deg hele tiden. Tenk deg det verste du har gjort noen gang. Den mørkeste skampletten på deg. Hvis jeg sier det til noen, så vil ingen være sammen med meg lenger. Ingen vil ha noe mer med meg å gjøre. Ok, ja. Akkurat den tingen, den aller verste tingen du har gjort, det er det første de holder opp. Og det er det de elsker deg mest for. Ikke tenk nå, prøv å kjenne på det. Hva de gjør med det. Dette trodde jeg var det aller verste, og det forter de seg å si, vet du hva, dette elsker vi deg mest for. Så det går opp for meg da, hvis du tenker deg kroppen min som et bilde. Og så her er det mørkt, det er jeg veldig lite stolt av. Nei, det skulle jeg aldri ha gjort, og det er elendig, det er så dårlig. Men så her er det veldig lyst. Dette er jeg stolt av. Dette synes jeg er fint. Så går det egentlig opp for meg at det er jo bare jeg som insisterer på at dette her er noe feil. Eller noe dårlig. Altså, sannheten som går opp for meg er rett og slett at jeg har aldri gjort noe riktig. Jeg har aldri gjort noe feil. Jeg har aldri gjort noe bra. Aldri gjort noe dårlig. Det er punktum, er ordet foran bedømmelsen. Jeg har gjort noe. Jeg har tenkt noe. Jeg har sagt noe. Ferdig med det. Så det går opp for meg at jeg er perfekt. Jeg er akkurat som jeg skal være. Og jeg har alltid vært det. Det som jeg har skjønt nå, ikke sant, er at det handler jo ikke om her å finne ut om jeg har gjort det riktig eller dårlig. Er jeg litt overmiddels, litt undermiddels? Det har jeg ikke bedømmelse i det hele tatt. Ok, jeg kan se på livet mitt, og det jeg ser, det er de opplevelsene jeg har hatt, ting jeg har erfart. Og det er da, til min store overraskelse, så er, hvis vi kan kalle det en filmlull, så er det nesten tom. Fordi at jeg har totalt misforstått hva det er å oppleve noe. Jeg har trodd at når jeg sitter og ser på TV og ser sultne barn i Afrika, så sier jeg, nei, det er for jævlig. Da har jeg liksom opplevd det. Men det har jeg ikke i nærheten engang. Altså dette som er på rullen, det er det jeg har kjent på med følelsene mine. Er du med? Ja. Ja. Altså, hvis du sier noe, så er jeg åpen for det, og så rører det på meg. Det er en opplevelse. Ok. Men jeg hadde jo drekket meg fra det i 10 år, så det var nesten ikke noe. Men ok, jeg er ferdig med oppsummering. Så kommer jeg til... Men der, veldig enkelt. Jon, nå har du sett. Vil du gå videre, eller vil du tilbake? Og jeg, altså, for å si det litt sånn, jeg hadde ikke noe film til fremkalling. Så mitt svar var, jeg må tilbake. Og vips, er jeg tilbake igjen på sykehuset. Dette var tirsdag. Torsdag skjer akkurat det samme. Da var det ikke noe vits å bli drept mange ganger. Da var det rett i lyset og sånt. Og det er min opplevelse, er at når du ikke er redd for å dø lenger, da er du i hvert fall ikke redd for å leve lenger heller. Det er et eller annet med at dette her går bra uansett. Liksom. Det er dritfett, for å si det litt...